Rosenborg har ikke overbevist så langt i år. Molde på sin side har ikke vunnet en bortekamp. Christer Basma legger inn. Bent Skammelsrud smeller til, og Christer George er frem på og gir hjemmelaget 1-0. Drøyt halvtimen er spilt. Harald Martin Brattbakk med hjørnespark. Christer George går opp, men Rosenborg-spillerne gir seg ikke. Og sist på ballen, Ørjan Berg som dobler ledelsen. Molde kontrer. Bernt Hulsker jakter ballen. Andri Sigtorsson smeller til i tverliggeren. I det 42. spilleminutt er det dukket for et historisk øyeblikk på Lerkendal. Harald dukker opp Brattbakk, setter inn 3-0. Med sitt mål nummer 124 for RBK går han forbi Odd Iversen som tidenes toppskårer i Rosenborg. Andre omgang lever ikke opp til forventningen etter første omgang. Rosenborg vinner allikevel komfortabel 3-0. Vi hadde en forrykende første gang i dag. Ja. En periode i andre, men vi ble for slurva til avslutningsfasen. Molde kom mye mer med. Vi jevnere kamp.